Vinn eller forsvinn, vi skal finne ut av hvilke favoritter som innfrir på Bergen Travpark denne lørdagen. Slik vi har for vane hver eneste lørdag, og vi får gyve løs på det hele og prøve å knekke koden. Lars Anna Kolle, han på plass i studio, skal også ut i banen der. Espen og Anders, de prøver å være smarte på forhånd, og vi skal prøve å finne ut av The Pirate, først og fremst, i innledningen, Espen. Ja, det veldig anspilt i dette løpet per nå. Det blir rødt på nummer 13, The Pirate, som var veldig god i derbykval. Slo jo vinneren Charles Nivolo i det kvalet, og er en het vinnerkandidat her, men står litt hardt inne på kronene. Den som står inne på kronene omtrent, er nummer 7, Esperanza Trunoa. Den er en sterk hest som tåler denne distansen her. Du har nummer 3, First in Line Epe, som er så å si like mye spilt som 13, The Pirate, er en vinnerkandidat. Nummer 6, Quick Lunch, rask ut, kan være med der fremme. Og nummer 14, Rain Manu, skal jo være blant de bedre hesten i feltet her, så jeg kommer til å ha på noen i V75 mot favorittene per nå, nummer 3 først når jeg er ned på, og nummer 13 til Pirates. Veldig jevnspilt. Hva gjør du, Lars-Anvar? Jeg synes det er en riktig favoritt, selv om jeg trykker rødt her, så tror jeg han kommer til å bli ganske klar favoritt når vi kjører til starten, men her er det, kan det være litt åpent. The Pirate har springspor. Jeg er litt usikker på om man kan utnytte det noe særlig. Han har vært sånn middel fra start, og da kan fort vekk bli litt hengende med litt flyt, så dette er ned, og da har han en bra sjans, men det er flere imot her. First in Line Epa har jo bra form. Cordadelli avsluttet bra sist gang. Quick Lunch har jo gått fine løp, og det er jevnt bak 14. Rayman nå er jo, som Espen sier, en god hest, så står litt vanskelig til denne gangen, men skulle det klaffe litt på veien, så jeg vil ha en 7-8 hest her. Hele rødt her fra Anders på den meget knepne favoritten, Piraten. Ja, jeg synes han har et dårlig løp. Nå er det kapabel, men han har jo lite penger på seg. Han står jo på 20 minutter tillegg, først i Line Epe. Det er det neste jeg ble satt først i løpet. Krefter igjen på Varje Orkla Arena sist. Vant på en sterk måte på Peking i gangen før på målfoto mot 5 Cordielli. Så er det 6 Quick Lunch. Så blir det et objekt. Hadde krefter igjen i ryggen på Times Square sist. Galopperte som vinner i den neste siste starten. Var da helpig da proppen gikk ut på den siste langsiden. Så bare reiste den i galopp. Og så er det 7 Esperanza Trunoa som muligens blir det aller beste objekt i løpet. Endelig har hun riktig løp. Endelig er det riktig distanse. Ny kusk. Veldig fine forutsetninger for 7 Esperanza Trunoa. Til den andre avdelingen og til Jakob Melands æresløp. 2 av 3 fasit i år for klasseløps triumfatoren Tangen Bork. Hva kan vi tro hva gjelder Tangen Bork i over 1600 meter i den andre avdelingen, Anders? Han gikk jo et kjempeløp i det samme løpet i fjor. Han gikk utvendig hele veien for Brennebanker og galopperte Brennebanker på oppløpet. Røyk for Ulsrud Thea. Han har vist solid form, men det er vel mye som tyder på at han må gå på utsida her. Ja, muligens av nummer 2 Todin, og det kan bli tøft. 7 Stumnefyr tok Todin i den neste siste starten. Brennebanker, veldig god på Biri i vinterløtravet. Tappte på målfoto der, og så har vi 3 G-Eken. Det er vel den siste som kan vinne 5 hester. Brennebanker er nevnt, og du skal kjøre, Kolle. Ja, da, det skal bli interessant. Jeg har sett han har veldig bra form. Var vel litt uheldig på Bjerke her for litt av stund siden inn på første svingen. Det var vel en trang situasjon han galopperte da. Så ja, det er 1600 meter, det er vel kanskje ikke noen fordel for Brennebanker, men han er veldig bra form, så jeg håper og tror at jeg skal kjempe høyt oppe. Men klart å slå Todin og Tangenborg på en sprint kan vel kanskje bli tøft, så jeg har egentlig låst løpet på de to, og så er det jo klart Brennebanker Stumnefyr bak der hvis du skal gardere litt. Det blir i hvert fall rødt på favoritten. Får vi de første grønne lyktene fra Haug? Nei, får ikke det. Må ha på nummer 2 Todin som vel tar teten her. Og så er det nummer 7 Stumnefyr som er i kjempeform. Brennebanker nummer 5 var jo også god sist og nærmet seg inn mot mål. Da 3 G-erken er den siste som kan vinne løpet, så men 2 og 4 er jo de to hestene som er mest spilt, og det synes jeg er for så vidt greit, men det er veldig bra form på både 5 og 7 her. Til den tredje avdelingen, vi har trykket på de røde knappene så langt, og det er kanskje ikke så lett å finne ut, Lars-Anvar, av den tredje avdelingen heller, hvor du skal kjøre Komnes Troll. Favoritten vi skal vurdere, det er Nes Kjo Fryd, som har rundt 32% på seg nå.
Ja, det er alt for mye for Nestofryd her. Tror jeg Birkfax vinner det løpet her. Jeg synes den står egentlig helt riktig til motstandsmessig. Han kommer sikkert til å kanskje bli favoritt når de kjører til start også, men han har møtt veldig gode hester nå i det siste, og klart han kanskje ikke vært så enkel å vinne med nå den siste tiden, men nå er det ned to klasser etter min mening, så det tror jeg er en vinner på lørdag. Ja, det er interessant. Sånn spillet står nå, Espen. Ja, det er feil favoritt, 12 Nesjofrid, kommer vel ikke til å bli favoritt heller. Står vanskelig til bak der, skal en del til, tror jeg, for å vinne fra Spor 12, eneste hoppa i feltet er det også. Jeg er enig med Kolla at nummer 7 Birkfax har en fin sjanse her. Og så er det interessant da, synes jeg, med Erik Høytomt opp på nummer 6 Kringland Enok. Du har nummer 2 Flyt inn og Svein Ove Vassberg står fint til her. Så disse er nok kanskje litt for lite spilt i forhold til noen av de andre hestene i feltet. Men ikke uenig at nummer 7 Birkfax skal være favoritt. Så får vi se hvordan prosentene står. Til slutt, hva sier du om Nesjofryd, Anders? Nei, det ser tøft ut, så hun kommer ikke til å bli noen favoritt i løpet. Det blir kun en gardering langt ute, så Birkfax er antageligvis den som ender opp som favoritt. Jeg har tre objekter i løpet. 11 Kuvenstorm så knallfin ut sist, kjørte seg tidlig til 1.26 og vant meget enkelt mot Vertigo Dominant som gikk på utsida. Det var på så langt løp, 2-1 er i hvert fall en klar fordel for Kuvenstorm. I og med at han er såpass rask, skulle han få løpet sitt, så kan han vinne. 6 Kringland er nok. Skulle han komme seg til tet, så gjør han god løp derfra. Han slo jo Nesjofryd på Haugaland 14. august. Og så er det nummer 9, Frøyepelle, som kom tilbake etter pause sist og satt dønn fast. Da handler det om den gamle driblefanten fra Bergen, som dessverre gikk bort tidlig, Kniksen, men løpet hans, det har levd videre og lever også videre nå. Og Anders, når det gjelder Falcon Eye, en 78% omtrent, det er vel noe sånt som prosentandel man skårer på i straffespark, hvis jeg skal gjette? Ja, det ligger vel noe rundt der, kanskje, uten at jeg er helt sikker på det. Nummer 3, Falcon Eye, tror jeg er en toppmiljø til å vinne. Nummer 1, Gigantin Valley, 5 Always on Time, de pleier å sørge for voldsomt utgangstempo, det kommer de sikkert til å gjøre her også. To custom skjøntervalder ganske fra start, 7 Dreambiller kan noen gå sist, men jeg tror nummer 3 Falcon Eye vinner og mener det er den beste bankeren i omgangen, så blir det grønt på 3 Falcon Eye. Tykker du også grønt på Falcon Eye i Kniksen? Nei, det gjør jeg ikke. Her blir det jo fort vekk Austålen i tet. Jeg er litt usikker på om de kommer til å trøkke Always on Time like hardt denne gangen, i og med at han var så dårlig på Klosterskogen forrige gang, så at de kanskje velger en ny taktikk og heller prøver å kjøre til slutt. Så da kan Gigantin Valley komme til å lede lenge, for da får han syre litt tempo, og det er som sagt veldig vanskelig å gå på utsida. Og klart skal han gardere både Falcon Eye og Gigantin Valley, så skal jeg kjøre Dreambuilder, som har kanonform for dagen, og jeg synes den avslutter veldig bra på Bjerke forrige gang, så det skal bli litt spennende oppsett denne gangen. 1 av 20 kroner på den, sånn sett. Interessant, Espen. Straffespark. Du kan både fotball og trav, du. Jeg tror det er litt tøffere enn straffespark for Falcon Eye. Ja. Det tror jeg. Veldig usikker. Det er høy prosent. Blir noe grøtt. En Gigantin Valley er bra, og de skal kjøre rygg med, i hvert fall blir meldt det, nummer 5 over sånn time, og at de skal kjøre rygg. Hvorfor skal de da ladde så voldsomt fra start hvis de skal ha en rygg allikevel for å komme seg forbi? Så da tror jeg det blir Gigantin Valley i tet hvis Østfold vil sitte der, og så er det veldig bra form på nummer 7 Dreambuilder, som gikk et kjempeløp sist. 8 Bills Man, Frode Hamre uttaler til TGN at han likestiller sine to hester. Jeg setter nok 7 Dreambuilder litt foran, står innenfor også, så var veldig god sist. Men på en flat bong så kan det tenkes at 3 Falcon Eye er et godt holdepunkt hvis man trenger mer enn en banker, og det gjør man ofte. Kun en grønn på den ganske tunge favoritten. Vi får se hvem som ærer Kniksen. Så til avdeling nummer 5, Espen, og til Prinsen. Det er ambisjoner fra trener Erga. Det er slik at spillerne har ganske god tro. Det ble seier sist. Taler mye for seier her nå? Jeg synes det taler mye for seier. Jeg synes det med å stå langt der ute, det skal laddes. Jeg tror det går for Prinsen. Jeg tror han kjører seg til tett. Jeg liker nummer 9 Mio, så den på et system så kan det hende at den får noen småkroner, men 8 Prinsen møter riktig lag her, og det er en solid sjanse. Nummer 12 Hoppestus Pilæres var veldig god sist, og gikk i voldsomt tempo, da var det snakk om tett. Nå er det spor 12, det ser vanskelig ut, synes jeg. Så
prinsen en banker. Herlig. Jeg går imot prinsen, han står i spor 8 og har mange raske hester på innsida, så og på sprint. Jeg vil dra fram nummer 5, Nelson Anton. Den tror jeg er stor fordel av sprint, og skulle den komme seg foran, så tror jeg den kommer til å selge seg dyrt. Så er det Mio, er jo kanskje litt billigere ute motstandsmessig, men det er bakspor og sprint, så og hoppetuspilla, den har klart, den har jo kanonform, men den står også i spor 12. Det er litt sånn småkink i løpet der her, så, men jeg vil heller dra fram nummer 5, Nelson Anton. Den tror jeg kan overraske litt. Anton og et par andre nevnte opp på 5-6-7%, og da kan jo det være morsomt å få inn. Anders, hva gjør du med favoriten i den femte som fikk grønt lys av Espen? Ja, han har ikke vært noe god. Det er det som er problemet for prinsen. Han møter billig motstand, har spor langt ute, men har jo ikke imponert i de siste startene. Sist var han avhengig av at han galopperte på oppløp for å vinne, og klarte ikke å slå hoppestuespill læres gangen før. Da var han heller ikke noe bra, så galopperte han dobbelt på Klosterskogen. Gikk greit, han vant Bergen 3. Jeg synes det er et vidåpent løp. Nelson Anton 5, Nelson Anton 9, Mio. Vi har 12 hoppestus, Pile RS 4, Jelina på en sprint. Der, jeg synes det er et veldig åpent og vanskelig løp, men jeg er enig i at det er riktig favoritt, men det er i hvert fall ingen banker. Vi snakket om Falcon Eye i Kniksen med litt sånn straffespark-odds tidligere, og så er omtrent tilsvarende tall i den sjette avdelingen når vi kommer til Bergens treårsfestival. Anders, hva gjelder tips i bartender? Hva sier du da? Falcon, bra sjans, men ikke så høy sjans som det prosentene sier. Skulle nummer 1 Visual Order klare realitetene, så er det ingen grunn til å slippe noe som helst der, for den er jo minst like god som nummer 3 Dixie Chicanor og 4 tips i bartender. To Born in Bergen har mistet litt på formen, ser ut for etter Märtha, men er i bunn og grunn bra. Men sånn prosentene står nå, så har jeg veldig lyst til å spille en Visual Order. Ja, det tar vi med oss. Kolle? Ja, tips i bartender skal være favoritt her. Hun har imponert stort i år og tåler å gjøre en god del jobb selv, men klart, jeg tror at hvis vi order greier å forsvare spor her, og da kommer den til å lede veldig lenge. Dixie Canover har jo også avsluttet veldig bra de siste gangene. Har gikk en raskt oppløp på Åby her for en stund siden, så det er de tre, da tror jeg det er heldekt med de amerikanerne i det løpet her. Så, men tips i bartender, 77% er vel mye, men at hun skal være favoritt, det er helt greit. Ja, jeg synes det er riktig favoritt også, men med en Wishful Order, det er et uromoment her, og voldsom fart i beina på Wishful Order, så hvis den tar teten, og det tror jeg fort den gjør, så kan det være et meget bra spill, sånn som prosentene står nå. Men 4 tips i bartender har vært bra, så mulig å låse på de to. Ja, vi snakker mye om de to hamrehestene og Wishful Order i tillegg, som fra Borg da, som er et uromoment for hamretraverne. Kanskje holder det med de tre, men vi går i hvert fall mot den store favoritten og blar om til favoritten. Nei, unnskyld, da blar vi om til favoritten i finalen, var det jeg skulle si, Espen. Og her handler det om Høytomt og Os. Ja, den var jo veldig god. Sist satt fast Nessie, så er det en riktig favoritt nummer 10 i Os, men du har bra hester imot her også. Du har nummer 9 Secret Snap som er bra. Du har nummer 11 Anders US som også er en god hest her. 3 Jon Snow. Jeg liker den hesten godt, men kanskje ikke vært helt på det vasseste nå i det siste, men er god nok og står fint til her. Og så er det litt for lite, ja ok, 7,6%. L'Amour Bonanza har fått et par løp i kroppen, og kan det hende at Rennesvik prøver seg mot Tete her, og sitter i hvert fall i Tete etter hvert. Synes egentlig det så ganske bra ut sist, så noen imot favoritten. Anders Ues, tidlig nevnt av Espen med deg i sulken. Ja, dessverre så tror jeg det blir veldig vanskelig for meg å slå Os. Jeg synes den har sett veldig bra ut nå. Han satt jo bom fast nest sist på Bjerke og dundret jo rundt i og trøkte seg til Tete på Jarlsberg forrige gang, og det så veldig fint ut, så jeg synes det er billigere løp denne gangen, og selv om man står i baksporet her, så må det, og den har en toppmulighet denne gangen. Ungen på vektskåla når det gjelder finalen, og rødt og grønt, det blir deg, Anders. Ja, han var så god sist, og har lyst til å trekke grønt, men samtidig har lyst til å trekke rødt, fordi at jeg har lyst til å ha noen rekker på 8 L'Amour Bonanza, 9 Secret Snap og 12 Supervinner, men skulle ha levert en
flat kupong med to bankere, så synes jeg at nummer 10 også er den neste beste bankeren, men jeg velger å ta med noen hester ved siden av. Sånn, nesten litt midt imellom fra Mikkelborg. Ja, kult. Vi landet på den røde knappen her da, så ser vi på oversikten hvordan det ser ut. Og sånn er det. Det ble mye rødt nedover fjøla. Bare tunge favoritter i form av Falcon Eye og Tipsy Bartender, men det er bare Falcon Eye som får en grønn, og så er det prinsen som Espen har tro på, og så er det oss i bånd med Kolle, som gir... skal vi si, støtte til den når det gjelder vinnersjansene. Takk skal dere ha, gutter, for deres vurderinger forkant av omgangen. Bare å glede seg til det som skal skje i Bergen. Har du lyst til å være med og spille V75, så må du være klar senest 15.00 lørdag. Lykke til!